Spill my coffee on the floor. But God morgen. Helle. I kaoset. Fullt kaos som alltid. Jeg må komme meg ut av huset på trening for å overleve nå, kjenner jeg. Begynner å bli tokig. Jeg har jo litt mer tålmodighet enn meg, så jeg synes det er så kaldt nå. Jeg tror du er ikke helt frisk i dag. Du reagerer jo på alt. Jeg er mye ikke alltid da. Nei, lukt og smak. Ja, jeg er ikke sulten eller... Men det hjelper sikkert med litt trening. Ja. Enten blir det bedre, eller så blir det verre. Enten så går det bra, eller så går det over. Er det ikke det dette? Og så har jeg kjøpt meg en ny tights som ser så bra. Men den rakna etter første bruk. Dårlig kvalitet. Sånn one fit. Den var kjempefin egentlig. Ja, hva skjedde her egentlig? Så. Rakna helt på kne. Det er du som er for sterk, vet du. Nei, men det begynte med et lite høl, og så bare ble det verre og verre. Og den var så dødskul på. Det var sånn one piece fit. Det har vi ikke i Norge. Det er vel ingen som tør å gå med sånn kondomdrakt, bortsett fra meg, kanskje. Og så ler det. Den var jævlig kul. Ja, var det, så det er supersynd. Ja, ser ut som en blanding mellom en våtdrakt og treningstøy. Men vi får klage på den. Allerede gjort det. Den er i hvert fall ren, så vi kan sende den tilbake. Clean shape. Men nå skal jeg ha på meg treningstøy, så da må vi skru av. Oi, oi, oi. Noen som har vært på han på gata og handlet, eller? Ja, åja, dere hadde masse. Å, heldig grise. Kokos og mango til deg da. Og melon. Hvordan gikk det? Det gikk bra. Litt større og sterkere i dag enn i går, eller? Nam, nam, nam. Og var det han på hjørnet, eller? Og så ble jeg sjekket opp. Hoi, i dag, ja. Og så kom han ene treneren bort til meg, han svære mørke. Ja. Jeg fikk kortet hans. Han ble trenet. Han også? Han er ikke så veldig liten akkurat. Har du sett den? Jeg har sett han prøve å gå der. Er du klar for tivoli etterpå, eller du kom i hvert fall greit? Nei, da sluttet jeg nå. Nei. Jeg gikk akkurat inn. Jeg orker ikke sånn regnvær, altså. Med smykke og greier. Mamma har tatt av så smykke. Ta på meg nye buksa da. Og så den nye veska jeg fikk av deg sist gang. Oi, oi, oi. Det var så fin. Den var fin også. Den passet, ja. Jeg har ikke noe oppi nå. Det er bare fint. Ikke plass til noe. Kjempebra. Klar? Ja. Er dere klar for shopping, eller? Alltid klar for shopping. Ja. Jeg skal være ganske syk for ikke jeg orker å shoppe. Men nå skal vi på Zara, da. Ja. Der. Og Topshop også. Vi må over der. Vi må gå. Da er vi rett inn. Det var et stort senter også, da. Hva? Det ler det. Ja, jeg gleder meg til å se hva som er på dette senteret. Da er vi i vest, da. Ja, så er det jålesenter da. Få se da. Vi får se hvor jålete det er her. Her mangler Celina. Den er her. Plomma. Plomma, kommer du? Den var ikke... Men nå er for liten. Jeg gjorde det. Ja, en gang til, da. Ok. Ønsk deg nå. Neste ønske. Ikke si til noen, da. William. Ønsk deg nå. Igjen? Celine. Kast den uti, og så ønsker du deg noe. Alle sammen. Og så må dere ønske dere noe. Jeg har fått sånn ekstrem hikke. Hikk da. Nå har du presset på deg her. Ja, men jeg hikka akkurat da. Kom igjen da, en gang til. Kom igjen da, hikk da. Hva skjedde da? Ja. Det gir seg ikke heller. Alle ler av meg.
The magic touch. Det vet jeg må touche. Kom her da. Hæ? Fantastisk, altså. Nå hikket jeg en time eller sånn. Ja, det bare plutselig startet, så gir seg aldri. Hva synes du om nye kjøpesenteret? Eller kjøpeskriten? Jeg synes det var litt koselig egentlig. Men det er litt mye stress med det greiene bak. Eller ikke? Skal det ha vann, eller? Ja, hjelper det? Det skal hjelpe. Hvor skal den bussen nå? Vær så god. Med vann i munnen. Holdt jeg pusten, og så er det. Han har litt lyst til å komme ut. Ja. Huggt. Ja, nå tar vi noen bakgater, men det går fint. Ja, men er ikke det litt spennende å se hva If I could, I would give you the moon. Say stop if I'm coming in too soon. Colliding like celestial bodies. Oh, oh.